Okej. Idag tenkte jeg å vise dere bøkene jeg har lest de siste månedene. Og denne videoen har jeg lovt. Jeg tror jeg har lovt denne videoen i et år. Så det har jeg endelig fått det til. Jeg skal snakke på norsk. Jeg skal vise dere bøkene jeg har lest. Og det er litt blandet. Noen synes jeg har vært helt sinnssykt bra, og andre har jeg ikke lagt frem med meg en gang. Jeg har en sånn rar greie med at hvis jeg først har lest en bok, så lar jeg ikke noen låne den boka, for jeg må ha den. Jeg har et fysisk forhold til den, psykisk og fysisk. Og jeg lager også bretter i alle bøkene mine med tekster jeg har lyst til å huske. Og jeg vet ikke, jeg har liksom aldri bladd opp igjen. Men det er noe med det at hvis jeg en dag gjør det, så kan jeg se hva jeg brydde meg mest om i boken, da. Og hva jeg synes var veldig fint. Så vi kan starte med Linda Bostrøm Knausgård, Velkommen til Amerika. Den ser sånn ut. Det er en bitte, bitte liten bok. Jeg hadde en periode hvor jeg elsket å lese disse bitte små bøkene, fordi det krevde ikke så mye av meg, og jeg kunne bli ferdig med dem på en dag eller to, og gå rundt og ha dem i veska, og egentlig bare lese når jeg følte for det, og ikke var en tung historie du følte at du måtte følge gjennom et helt år, så det er veldig deilig med disse små, små bøkene. Den kostet 179 kroner, og jeg må helt ærlig si at jeg husker ikke hva den handlet om. Jeg prøvde å lese bak, og jeg bare sånn, jeg kan nesten ikke huske at jeg har lest den, og det vil da si at jeg tror ikke jeg var så veldig imponert. Den har fått helt sinnssykt bra anmeldelser. Og det har mange av disse bøkene her faktisk fått, men likevel har jeg ikke vært helt imponert. Så denne. I Velkommen til Amerika møter vi en familie på randen av katastrofe. Jenta i familien har sluttet å prate. Moren skuespiller og broren som spiker i en soveromsdøren sin og tisser på flasker har vendt seg til tausheten hennes. Alle tre vil være i fred, samtidig lengter de voldsomt etter hverandre. Jeg kan ikke huske at jeg har lest den. Men jeg har jo krysset av og... Så det er den. Neste er Mari Tveita, Alle nyanser av sinne. Dette var igjen en sånn liten, søt bok. Jeg likte den veldig godt. Pappa skulle lese den etter meg, for vi var på hytta. Han sluttet å lese den. Kanskje ikke helt hans greie, men jeg tror det er 5 eller 6 forskjellige små fortellinger om forskjellige personers liv. Det er ikke det beste jeg har lest, det er ikke det verste heller. Den er helt ok. Jeg synes den var veldig søt, veldig fin. Det er mer sånn der om helt normale liv. Det skjer ikke noe ekstra avvagant, det skjer ikke noe som kommer til å forandre verden din. Det er bare små vanlige liv, og det er sånn hyggelig å ha lest den, men det er ikke noe jeg hadde ikke dødd uten. Så kommer vi til boken Alene naken. Den er egentlig ikke min, men som dere har skjønt, jeg leste den. Har ikke sagt til venninna mi at hun ikke kommer til å få den tilbake. Da må jeg kjøpe en ny, for jeg må ha denne boka her. Og dette er Tormod Huseby, Alene naken. Hvorfor er vi så redde for å være oss selv? Dette må være en av de mest innsiktsfulle bøkene jeg noensinne har lest. Jeg gråt, jeg lo, jeg ble sint, jeg følte meg veldig ensom, noen ganger full av liv. Jeg vet ikke om jeg skal klare det, det er jo en slags selvhjelpsbok, og Tormod Huseby er en psykiater. Han skriver om, han anonymiserer pasientene sine, forteller om sitt eget liv, og jeg tror det er sånn, det her er helt fucka å si, men en av de tingene som gjorde at jeg bare elsket denne boken er hvor brutalt ærlig han er, og han forteller i en situasjon at han sitter på et psykiatrisk sykehus og snakker med en pasient, og det eneste han tenker er at han har lyst til å bare kutte av dama i huet, for han synes han er så fryktelig irriterende å høre på, og han var liksom bare så lei av den jobben. Og det har vært sånn, vi alle mennesker har jo kunnet forestille oss grusomme ting i hodet vårt, som vi kanskje ikke sier til andre. Og han forteller dette til kollegaene sine, at han gjorde det. Og alle ser på han som om han har blitt gæren. Og jeg synes det var så fint. Nå er det boka mye finere enn det, men det gjorde at jeg stolte sånn på han. Og tenkte at shit, for et genuint flott menneske som tør å skrive noe sånt. Den er rett og slett skikkelig fin. Jeg anbefaler alle å lese den.
selv om du har hatt det trøblete eller ikke. Den lærer deg en ting eller to om både kjærlighet og livet og oppvekst og barndom og hvordan du er med venninnene dine og familien din og hvordan du er til deg selv. Altså, fantastisk bok. Så går vi over til Tante Ulrikkes vei. Den har blitt sykt mye omtalt i media. Derfor tenkte jeg at jeg må jo lese den, fordi den har blitt omtalt så mye. Det er veldig rart at disse hype-bøkene er ikke noe som jeg har ikke tørt å si på Instagram engang at jeg ikke likte denne boken særlig, fordi jeg føler hele Norge gjorde det, og jeg er dritredd for at forfatteren skal se det og tenke sånn, ok, men din bok er hvertfall dritt. Den er veldig fin, og jeg liker liksom oppbygningen, og at det liksom er disse ungdommene som bor på Stovner. Hva er det Stovner? På Stovner. Og forteller om sitt liv og sin oppvekst, og det er så fint, og det er så fint å se den nyansen der av den siden av byen, men jeg vil ikke spoile det heller, men det er bare, du tror at noe sinnssykt skal skje på slutten, og så gjør det ikke det. Så det var liksom der, det er en sånn fantastisk oppbygning, og bare sånn, den er en sånn fantastisk bok, og så kommer du liksom til siste side, og så er det sånn, lukket jeg den igjen, og så er det sånn, jeg ble nesten litt sur. Var det faen alt? Var det det som skulle skje? Så hvis du takler det, så anbefaler jeg den sært. Og alle andre anbefaler den jo, så det er bare meg som... Men jeg bare hatet slutten. Så over til Monica Isakstuen og boken Rase. Fantastisk bok. Denne ble jeg faktisk anbefalt, eller jeg fikk den når jeg var på boksignering i Fredrikstad, og personen der som jobbet der i bokhandelen var bare en fantastisk mann, og han, jeg følte han bare så rett gjennom meg, og han bare ga meg denne boken og sa, denne her må du lese. Og det var litt rart, fordi dette her handler om en kvinne som har barn, og liksom det hverdagslige livet, men det er liksom henne og barna sine. Og hvordan hun takler det, og hvordan hun ser på livet, og hvordan hun føler seg litt ensom, og mannen som sliter med litt forskjellige ting, og de på en måte bor i et hus langt ute i skauen, og ensomheten som bare spiser henne opp, samtidig som hun vil filleriste ungene sine og kaste dem i veggen. Så, og jeg kan ikke kjenne meg igjen i dette med å ha barn, men jeg bare kjenner meg igjen i henne, og den er bare så sykt fint skrevet. Det er bare sånn, det er så mange ord man bare sånn har lyst til å smake på, og man føler at man er der. Jeg føler at jeg faktisk er i rommet og betrakter det hun ser. Jeg kan lese litt bak, står det. Jeg skjærer skalpen av den med en kjøttkniv, ingen lett oppgave. Den største er overraskende tung. Er du snart ferdig? Er du snart ferdig? Er du snart ferdig? Roper de. Bare 5 minutter igjen nå, vil jeg se. Bare 5 minutter. Du sa du skulle gå fort, brøler den ene, og da sier jeg at hvis det skal være på denne måten, så mye skriking og uling og utålmodighet, så kan det bare være det samme med hele greia. Det koster meg ingenting å droppe disse forberedelsene hvis de ikke kan holde munnen i 1 sekund. Klarer de det? Nei, de klarer ikke det. Og det høres litt sånn, hva er det for en slags bio bak i boka? Men fantastisk bok. Og det så den her nå, da jeg gravde den frem, så tenkte jeg, shit, pommes frites, denne dama her har jo skrevet masse bøker. Jeg må lese hennes andre bok, så jeg skal google den etterpå. Da må jeg legge den et annet sted, husk på. Så har vi denne lille søte boken her som heter Du dør ikke. En vondefull bok om angst. Igjen, litt miksa følelser. Så når du skjønner, jeg tiltrekker meg veldig de bøkene som bare ser litt sånn skummel ut. Eller ikke skummel, men sånn er litt rare da, og spesielle. Da ble jeg helt, da må jeg ha boka uansett, for innbilde jeg meg til en dag bra uansett. Anyway, det handler om en jente som har ekstremt mye angst. Første gang hun får det, så skjønner hun ikke helt hva som skjer. Det er om hennes liv, hennes venninne. Hun møter en fyr, blir med på hytta. Jeg føler det er en sånn langtekkelig historie. Man blir ikke noe glad i denne jenta, og hun er egentlig litt jævla irriterende. Men man kan jo kjenne seg nettopp med angst. Samtidig så føler jeg liksom... Det skulle vært litt mer kjøtt på benet. Det skulle vært litt mer mellom linjene. Jeg håper for Guds skyld alle de som har skrevet disse bøkene, alle de ser denne videoen, for det da slakter i meg for resten av livet. Men den er fin. Den er liksom... Det er ikke sånn at jeg sier wow for en bok, men den er fin.
Den er søtt og fin og lettleselig og... Så... Veldig utypisk meg. Jeg leser aldri... jeg glemmer jo å vise dere bøkene. Jeg leser aldri biografier. Her står det egentlig Diana, men det er rett og slett borte. Og dette er selvbiografien til Diana, med bilder og quotes og altså hennes egne ord. Fordi hun dro jo faktisk til denne Andrew Morton og satte seg ned og, med lydopptak og fortalte hele hennes historie til han. Og poenget var å da slippe denne boken. Hun døde jo før den ble ferdig, men altså, for det første så er jeg dritfan av dama. Hun er jo, jeg har aldri hatt et forbilde i hele mitt liv, jeg har alltid vært litt sånn der, mamma og kusinen min kanskje. Men den dama her, altså, jeg elsker hun. Jeg tror jeg bare føler meg stå igjen i henne. Bare sånn. Det her høres veldig fucka ut, men man føler man på en måte har alt, og hun hadde jo et helt slott. Men man liksom, man har kommet til et punkt i livet der man fikk det jo til. Men likevel så er det ikke det som gjør deg så forbanna lykkelig da, fordi du er jo fortsatt du. Og det handler liksom ikke så mye om alt det rundt. Og det er så klisjé å si, fordi jeg tenker fortsatt at den dagen jeg blir rik, for jeg håpentligvis håper at jeg blir det, så kan jeg løse alle mine problemer, for jeg kan jo bare... Ja, ok, hvis man ikke er lykkelig, ja, men for faen, da får du alle vennene på fly og drar et eller annet sted. Jeg vet ikke, man bare... Det høres så teit ut å si, men det var man tenker sånn... Jeg tenker i hvert fall fortsatt sånn. Men... Det vil jo ikke løse noe. Jeg er jo fortsatt meg. Jeg er født som jeg er, og på en måte... Må embrace at jeg er litt mørkt i sinns, og... Det plager jo ikke meg. Det plager tydeligvis alle andre. Og det har jeg sagt flere ganger også, hvis jeg har snakket om det til folk, eller at jeg trenger å dele at jeg har en skikkelig tung dag, så kan jeg se på det og si om det er du som synes det er ubehagelig. Jeg gjør jo ikke det. Jeg har godtatt det. Jeg vet jo at det er hvorfor jeg er sånn, og hvorfor, og hvem og hva, og sånn er det bare, og jeg vet at det går over. Det er du som synes det er ubehagelig, ikke jeg. Ok. I hvert fall. Fantastisk bok. Jeg har lest den på engelsk. Jeg leser den faktisk på engelsk. Tenkte jeg det. Og fantastisk. Fantastisk. Det tar jo 100 år da, men fantastisk. Så har vi boken Mindre. Den er mitt forlag som har publisert. Skal vi se. Jeg kunne ikke elsket Mindre mer. Hvem sier at man ikke kan løpe fra problemene sine? Arthur Mindre er et mislykket forfatter som nærmer seg 50. En dag kommer det en bryllupsinvitasjon i posten. Hans kjæreste gjennom de siste 9 årene skal gifte seg med en annen. Han kan ikke svare ja, det ville vært pinlig. Og han kan ikke svare nei, for det vil se ut som en nederlag. På pulten hans ligger en stabel av invitasjoner til halvgode litterære arrangementer rundt i verden. Spørsmål. Hvordan skal han komme seg ut av byen? Svar. Han takker ja til absolutt alle arrangementene. Dette er Mindre. Han er en jævlig snodig kar, går i blå dress, er blond. Man får liksom ikke helt tak på hvordan han ser ut. Jeg bare regner at han ser sånn ut. Han drar på alle disse arrangementene, prøver å finne seg selv, ender opp da til dette bryllupet. Hele denne historien. Det er en litt sånn rar bok. Den har jo vunnet Pulitzer-prisen. Det er ikke den beste boken jeg har lest, men den er sykt bra. Jeg likte den veldig godt. Den er litt rar, og den er litt sær og kan bli litt tung noen ganger. Den er litt sånn langtekkelig å komme seg inn i. Men du får liksom et forhold til Mindre, og du synes liksom han er en veldig rar person, og han liksom møter så mye rare mennesker, og han har jo litt angst, og han er litt usikker på seg selv, men samtidig så har han på en måte fått det ting i livet, men han er liksom bare middelmådig på alt, og jeg tror han føler seg at han er så spesielt god til noen ting, og bare, det er litt mer om det vanlige livet igjen. Men den er veldig fin, jeg likte den veldig godt. Så går vi over til Den edle kunsten av å gi faen. Fantastisk bok. Altså. Jeg bare, alle må lese den. Det er jo ikke noe, du må bare bestille den på nettet. Gå på bokforlaget i morgen. Bokforlaget, bokbutikken. Ark. Alt det andre, Tanum, alt det der. Og kjøp deg denne boken. Jeg lover den kommer til å
den kommer ikke til å ende i livet ditt, fordi vi har jo allerede glemt hva vi leste for sånn en måned etterpå. Men der og da, altså, for en forbannet fantastisk bok. Og den er så banal, og det er sånn ekte ord, og han sier faen og fuck og penis og kuk og fitte. Og det er jo en mann som har skrevet det, og da tenker jeg mer sånn, ok, men han forstår ikke disse kvinnelige problemene, la la la. Men fantastisk. Fantastisk. Og du kommer bare til å forstå alt på en litt annen måte. Og den er ikke så tykk. Den er ganske lettlest. Anbefales på det varmeste. Så, over til to bøker jeg likte så godt. Jeg kan ikke bare ta det i sammen. 21 tanker for det 21 århundre. Alt for tungt for mitt hode. Det blir for dokumentarisk, det blir for avansert. Liksom, jeg kan forstå, det er veldig interessant å lese liksom, deler om roboter og informasjon og liksom alle hans tanker til, til hvordan verden kommer til å bli og hva han mener er det lureste. Og for eksempel at alle leger kan erstattes, men det kan ikke sykepleiere, for de trenger den medfølelsen og omsorgen. Og det er veldig mye sånn spørsmål til fremtiden. Men jeg føler det blir litt sånn svart-hvitt. Dette her er en fyr som jeg føler at når jeg leser det, så han skal overbevise seg om at det han tenker er det som er riktig. Selv om han prøver å si at det skal man ikke, men det er jo så, han er veldig bastant da. Man leser det sånn, akkurat som han er sinnet. Jeg bare likte den ikke. Og så blir det for tungt. Jeg har ikke kommet så langt. Jeg tror jeg har kommet til noen side til 60. Hadde faen ikke sjans. Prøvde den inn til venninner. De vil ikke ha den. Da har den blitt hos meg, tydeligvis. Vet ikke helt hva jeg skal gjøre med den. Så har vi denne, som jeg gleder meg så forbannet mye til å løse. Sommerlys, og så kommer natten. Dette handler om innbyggerne på Island. I en bitte liten bygd. Og når man begynner å lese, så bare falt jeg helt sugd inn i denne historien. Og den har fått så, altså den har fått kun altså seksere, og den bare... Og jeg var helt med, og liksom... For en fantastisk, rar, fin, flott bok, men... Jesus motherfucking Christ, jeg er halvveis. Sjekk en dritt. Så tenkte jeg sånn, jeg la den fra meg så lenge, og jeg tenkte sånn, ok, men nå leser du den på nytt, bare gå gjennom alt på nytt, så kanskje liksom henger du med da. Det blir for mye islandske navn, og langtekkelighet, og liksom, til slutt så forstår du deg ikke nesten på hvem som er hvem, og hvorfor de ble som de ble, og liksom, jeg vet ikke, bare, jeg hater å si det, men jeg har virkelig prøvd. Jeg har prøvd å lese den to ganger. Jeg henger ikke med. Til slutt så bare ga jeg opp og gikk til neste bok, fordi I don't have time. Så den er ganske tjukk også, eller helt passe. Men kanskje jeg prøver en annen gang, men hvis noen har lest den, så please si hva som om det burde lese den. Så har vi boken jeg leser på nå. Det er Forbruk i september. Til nå elsker jeg den. Det er sånn en liten bok igjen, fordi nå har jeg vært på alle disse tykke, jeg har ikke fått det til. Da tenker jeg sånn, da må jeg gå tilbake til de små tynne for å klare å konsentrere meg. Jeg elsker den så mye, til nå i hvert fall. Det handler om Espen og Emilie, som da rett og slett får et one night stand. På dette one night standet, så er halve boken nå Emil, heter han det, Espen med det, sin side av saken. Og så tror jeg, jeg forventer meg på det, at neste halvsiden av halvboken er Emilie. Og det er så interessant hvordan mann og kvinne kan se på én situasjon så forskjellig, og hvordan han på en måte stresser, og hvordan han overtenker alt som skjedde, og hvordan hun da forhåpentligvis gjorde det samme, og hva de tenker og hva det blir til. Og det er så sykt, og jeg elsker sånt at man kan, altså to sider av en sak, veldig interessant. Så jeg har brukt faktisk alt for lang tid på den her nå. Jeg bare har hatt sykt mye med meg selv å gjøre. Jeg har ikke hatt tid til å lese mye, men det skal jeg. Og gleder meg til å lese resten. Så var det også en bok til jeg tenkte på, som jeg ikke har anbefalt dere, tror jeg. Som jeg ikke klarte å finne. Og nå ble jeg liksom, jeg er litt usikker på om jeg husker hva den heter eller, men omslaget er en hvit dyne. Og så tror jeg ganske sikker på at den heter Elsker, men liksom... Elsk med mellomrom. Jeg hadde googlet noe, jeg fant den ikke. Men, faen. Hvis du finner den, så er det også en veldig fantastisk bok. Det handler om 22. juli.
Og samtidig som 22. juli skjer, så skjer det også selvfølgelig mange andre ting i Norge på samme dag. Så det omvandrer både 22. juli og den ulykken, men også den tragedien som skjedde med denne personen som det handler om. Og det er bare en så fantastisk, fantastisk, fantastisk bok om affære og kjærlighet og sex og forelskelse og savn og hat og sinne og bare fantastisk bok. Faen, ikke faen. Jeg elsket den boka. Husk, tenk på den ofte enda. Ok, det var alt jeg hadde. Jeg håper dere likte denne videoen. Jeg skal prøve å bli mye, mye flinkere til å lage YouTube-videoer. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg synes det er så vanskelig. Jeg vet ikke. Ja. Ok, Anniken. Takk for deg. Jeg håper dere fikk noen tips. Kanskje julegaver, bursdagsgaver. Og selvfølgelig min bok. Altså min bok, den må også leses. Ok, thank you for watching. Bye, Felicia.